Sosiale medier-giganten Meta vil kreve betalt av kundene for at de skal slippe tilpasset reklame på Facebook og Instagram. Meta samler inn store mengder data fra brukerne sine for å benytte personopplysninger til såkalt adferdsbasert markedsføring. Datatilsynet mener dette er ulovlig og har tidligere ilagt Meta dagbøter på 1 million kroner. Dette skal vi diskutere sammen med våre gjester. En av dem er Hans-Petter Nygård Hansen, foredragsholder og kommunikasjonsrådgiver. Vi har også med oss Malgorzata Agnieszka Syndeka, som er forsker på EU og ES-regler om statsstøtte og personvern. Jeg begynner med deg, Hans-Petter Nygård Hansen. Dette valget vi som bruker sosiale medier nå står overfor om dagen, om vi skal betale en drøy hundrelapp for å slippe å få disse markedsstyrte reklame inn i feedene våre, og at vi skal på en måte i større grad da slippe det. Er det noe du anbefaler en jevn Facebook-bruker? Nei, på ingen måte. Det er det korte svaret. Nei. Nei. Jeg synes det er, for det første er det veldig dyrt. For det andre så er det solgt inn på en ganske rar måte. Som du var inne på, datatilsynet i Norge, og for så vidt også EU, mener jo at denne atferdsbaserte reklamen som Meta driver med, er ulovlig, og for å gjøre det lovlig, så skal altså da jeg betale for det. Det synes jeg er ganske spesielt. Men da får du kanskje en bedre Zoom-opplevelse. Er det det de prøver å sende inn som, eller? Nei, jeg tror egentlig ikke det. Nei? Altså, for den opplevelsen, hvis du opplever at det er mye reklame, så har du jo en fordel med denne reklamen sammenlignet med for eksempel linjær TV, som du da må se ferdig, så kan du jo bare fortsette å liksom bare swipe videre. Så det virker som en sånn rar tiltak for å slippe fokuset fra datatilsynet, og så ligger prisen forholdsvis høyt, så hvis jeg tar min egen familie, så er vi jo fort oppe i nesten 500 kroner i måneden for liksom familien, for å slippe reklamen, og fra 1. mars så vil de legge på enda mer penger hvis du da knytter til flere konter, så det kunne jo for eksempel være WhatsApp da, så vil det koste meg 60 euro ekstra i måneden for alle fire, og så kommer kanskje Threads på et eller annet tidspunkt igjen. Så dette blir det summer av da? Altså 7-8 tusen spenn i året da. Ja, ja. Syndeka, hva tenker du om dette siste forslaget, eller denne nye abonnementsløsningen til Meta? Dette er et område du har forsket på, og kan mye om. Hva er din oppfatning av abonnementsordningen til Meta? Ja, man må kanskje forklare litt bedre hva jussen egentlig har i denne saken. Fordi det som det norske datatilsynet har landet på, og det som det irske datatilsynet har landet på, er at Meta ikke kan benytte seg avtale eller de såkalte berettiget interessene for å kunne benytte seg av våre personopplysninger til å kjøre atferdsbasert reklame. Det som Facebook eller Meta benytter seg av nå, er å prøve å tvinge brukere til å enten samtykke at Meta fortsetter med å benytte seg av våre personopplysninger til atferdsbasert reklame, eller så hvis man ikke ønsker det, så skal man betale for det. Man må kjøpe abonnement. Og det som Meta gjør er at de bruker, eller jeg ville ha sagt misbruker, en dom fra EU-domstolen, hvor EU-domstolen har sagt, men litt sånn i forbifarten, at det kan være aktuelt å kreve betaling fra brukere som ikke ønsker seg atferdsbasert reklame. Jeg ville ha sagt at det likevel er en misbruk av denne dommen, fordi dommen handlet om et helt annet spørsmål, og denne bemerkningen, eller denne kommentaren, den var jo på en måte slengt på av EU-domstolen. Så hvis EU-domstolen skulle vurdere dette spørsmålet på nytt, så er det ikke så sikkert på at EU-domstolen ville ha sagt at samtykke man skal gi for å slippe å betale ville være et gyldig samtykke. Fordi i realiteten så er vi i en sånn situasjon at vi blir presset til å enten godta at Meta benytter seg av våre personopplysninger, eller må vi betale for at det ikke skal skje? Vet vi noe om hva som skjer med de gamle dataene hvis man da inngår et abonnement fra med i dag eller i morgen? Altså, er det noe Facebook da har råd til å bruke til å gi deg reklame, eller? Altså, ikke engang for reklame, da, men de slutter jo ikke å samle inn data. Så selv om du da går liksom fem på og betaler for å slippe reklame,
og måten de skriver det på også, så tror jeg, eller mistenker i hvert fall, at det ganske mange som tror at nå vil de da slutte å samle inn data. Det vil de jo ikke. For hadde de sluttet å samle inn data, så hadde du også fått en helt annen feed, som da ikke algoritmisk styrt, slik at den blir tilpasset dine preferanser og dine interesser, og de vennene og de selskapene du mest av alt engasjerer deg med. Da. Og jeg tror også de legger prisen forholdsvis høyt, for å få folk flest til ikke abonnerer. Blir et abonnement som de helst ikke vil selge. Ja, fordi de faktisk da tjener nesten dobbelt så mye per måned per bruker på å vise deg reklame. Så jeg tror egentlig ikke de mener alvor, og jeg nekter å tro at de er såpass naive at de tror de kan liksom slippe unna med det fra både datatilsynet og EU som sånn. Ja. Det her tror jeg bare et første kapittel i en lengre story. Ja, ja, for vi har altså vært i kontakt med datatilsynet og hadde ikke mulighet til å komme hit i dag, men de sier at de følger dette tett opp i samarbeid med europeiske kollegaer, og at de vil ha mer informasjon om dette i nær fremtid, sier datatilsynet, så det åpenbart at her kommer det et eller annet. Ja. Sydeka, hva dine tanker rundt det man allerede har delt og de dataene man allerede har gitt anledning til Facebook og Instagram å bruke. Hva skjer med dette dersom man skulle inngå dette abonnementet fra med i dag eller i morgen? Da? Jeg vil tro at Facebook fortsatt bruker disse datene, fordi de tror fortsatt at dette var jo lovlig å benytte seg av disse personopplysningene. Det som det irske datatilsynet har bestemt, eller det har de landet på, dette kommer selvfølgelig til å være en sak, så EU-domstolen må si sitt i denne saken, men Facebook vet veldig godt at dette kommer til å ta veldig lang tid, så de benytter seg av våre personopplysninger så lenge de klarer. Så de er veldig kreative når det gjelder å finne nye løsninger. Hva tenker du, Hans-Petter, om dette abonnementet? Mange er jo opptatt av å beskytte seg selv og dataene sine på nett, men så kommer jo både disse rådene fra deg og Sydeka her, og mange andre vi har snakket med, om at hold an litt grann, ikke gå nødvendigvis på denne løsningen med en gang. For de som i større grad da vil beskytte dataene sine og ikke ha denne atferdsbaserte markedsføringen, slutte å bruke sosiale medier, nesten. Det er jo ganske mange personer i verden som bruker Facebook, eller Meta sine plattformer, bortimot halvparten av de som er liksom på nettet. Og hvis du skulle gått da over til en kronologisk feed med alle venner og så videre, så tror jeg det ville vært bortimot umulig å forholde seg til. Så algoritmene for å liksom gi deg denne personaliserte opplevelsen er jo avhengig av dine datasignaler. Det du kan gjøre, som derimot krever mye tid å sette seg inn i, det er å gå inn i alle innstillingene og fjerne ganske mange parametre og elementer for å gjøre deg litt mindre, kall det sårbar i så måte, hvis det er noe du frykter, men det er klart, hvis du skal beskytte deg mot datafangst, så må du ikke bare melde deg ut av sosiale medier, da må du jo gå offline. Off the grid, nærmest. Off the grid. Lese den der sagt papiraviser og se linjær TV og høre på radio, and that's it. Men det er en hverdag som er ganske fjern for mange, da. Det er det den er. Så igjen, så man kan gjerne si at man er veldig opptatt av personvern og sikkerhet. Vi ser jo på bruksmønstret til de aller fleste at de kanskje ikke nødvendigvis avslører, eller de avslører kanskje mest av alt at de ikke har satt seg så mye inn i det, og jeg tror veldig mange krysser fingrene og håper på, og det skal jo egentlig være slik også, at datatilsynet og europeiske myndigheter tar godt vare på oss da. Men bare ikke gå for dette abonnementet. Må vi runde, da har vi fått med oss det rådet. Takk skal dere ha begge to for at dere var med i denne 1730-sendingen.